get up, I get on down, like a six machine, I get on up. Jeg kjører sånn der James Brown-aktig intro, jeg. Ha med det, for han hadde blitt, hadde hatt bursdag i dag, liksom, hvis han hadde levd. 75. Kjempefint, Steinar. Ta med deg. Ser veldig bra. Kult. Bare en liten ting, Steinar. Ja. Når vi kommer til den gassingen av grisen. Vi skal ikke gasse spekk. Jeg skal ikke, spekk skal ikke inn i det buret. Nei. Så vil jeg veldig gjerne at du griner under den sekvensen. Jeg tror det blir dramatisk og fint. Det må jo være ektefølt, altså kan ikke si at det grin, det funker ikke. Ja, men det fikser du, Steinar. Ja, men jeg må være motivert da, altså det må være, altså prøv å si at jeg skal grine på kommando, prøv å si det. Grin, Steinar. Hardere, si hardere. Grin! Det går ikke. Du det jo nesten jeg klarer ikke. Hva faen er du? Tror du skal få meg til å grine og kline til meg trynet, eller? Fuck, er du helt... Må roe deg litt ned, da. Men du griner jo under den Auschwitz-serien. Ja, men det jo fordi det en rørende historie. Der ligger jo altså, en hev med tynne jøder. Det klart det. Hva om jeg tar og klipper ut noen Auschwitz-bilder og limer de på Q-cards? Så kan du ha de med deg inn i studio? Litt uestetisk, kanskje. Du mener uetisk? Nei, uestetisk. Ok. Ja. Vi går for den Auschwitz-løsningen. Det går fint. Skal vi ha det på Q-cards? Ja, for Auschwitz eller Sachsenhausen. Sachsenhausen skal vi ha det fra. Det jo hoppuka, det. Det jo nyttårsscenen, det. Det Auschwitz, det. Sachsenhausen.